Ny teknologi skaper stadig nye muligheter. Datamaskiner og roboter er både effektive og kostnadsbesparende. Og så kan de jobbe døgnet rundt. Men mange av de jobbene vi kjenner i dag vil om 10 år være automatisert bort. Hvordan skal vi møte de her endringene på en måte som er bra for samfunnet vårt?